Oppretthold god hoste- og håndhygiene. Fjern ikke-essensielt utstyr. Hold god orden. Utfør hyppig overflatedesinfeksjon. Ha faste plasser i mannskapet. Minimer rullering. Sørg for god planlegging av alle oppgaver. Dekke til utstyr hvis det er risiko for forurensning. Minimer behovet for spising og drikking ombord. Bruk eventuelt individuelle lukka containere. Det skal ikke brukes smittevernutstyr internt mellom mannskapet. Det er i utgangspunktet ikke ønskelig å ha eksterne ombord i skøyta, men dersom det er nødvendig å ta ombord havarister eller pasienter, er det viktig at vi opprettholder ren og uren zone for å hindre forurensning i resten av fartøyet. Hei, det er redningsskøyta Eivind Eckbo. Hvor mange er dere ombord? Nå er det en litt spesiell situasjon med dette koronastatus. Jeg må høre litt. Er det noen av dere som er syke? Hvordan er pusten din? Og de andre rundt deg, det er bra? Er det noen av dere som har vært i utlandet eller noe sånt som vi må ta spesielle hensyn til? Da setter vi fart mot dere. Det som er viktig, det er at dere følger instruksen som vi sier til dere, og hold avstand til oss, så skal vi fortelle dere alt hva dere skal gjøre. Ja, fint. Da har vi fått et oppdrag. Vi skal sette fart mot en båt. Der er det, jeg har snakket med dem, de er ikke påvist noe smitte, eller ingen grunn til å tro det, men vi skal likevel ta på utstyr. Vi skal ha på briller, munnbind og handsker. Da har vi fått et oppdrag, og der har vi gått gjennom. Det virker som det er fare for covid-19, så vi må ha på fullt utstyr. Vi skal ha på briller, maske, handsker og smitteverndrakt. Hei. Skal du få på det teppet her? Skal vi se. Se for hånda di. Jeg heter Katrine fra redningsskøyta. Skal bare undersøke deg litt. Stille deg litt spørsmål. Har du noe i munnen? Nei. Kommer vi fra redningsskøyta som du ser. Skal vi få på det teppet, og så må du ha på den over nesa di. Sånn, ja. Sånn, så kan vi snakke videre. Ja, Katrine heter jeg, vet du? Her. Tar vi forsiktig over her. Så kan du få sette deg ned inntil her.
Setter dere opp her. Så skal vi åpne, skal vi gå ned luka her. Sett deg ned her. Her, ja. Så kan vi lukke igjen luka. Åpne hårene, sitter du greit? Ja. Du fryser ikke? Nei. Har vi gjort klart helt i bar? Nei. Har du noen sikkerhetsmøter? Nei. Og ikke noen medisiner? Nei. Nei, ok. Test elektro. I forbindelse med assistanseoppdrag bør man fortrinnsvis prøve å løse oppdraget uten at det er nødvendig å gå ombord i annet fartøy. Dersom det allikevel er helt påkrevd å gå ombord i et annet fartøy, er det viktig at vi planlegger godt. Vi sender kun over så mye personell som er nødvendig, og vi må be de som er ombord i det andre fartøyet om å holde god avstand til vårt mannskap. Utfør håndhygiene, ta på hansker, unngå å berøre for mange overflater ombord i eksternt fartøy, ikke berør eget ansikt under arbeid ombord i eksternt fartøy, og dersom man ikke kan unngå å være tett på personer ombord i eksterne fartøy, må man vurdere bruk av munnbind og briller. Redningsselskapet har gått til innkjøp av desinfeksjonsmiddelet Life Clean, som nå er sendt ut til alle redningsskøyter, og skal være vårt førstevalg i desinfeksjonsmiddel ved forurensning ombord. Det er sendt ut en bruksanvisning til samtlige skøyter med hvordan man bruker dette, med noen viktige punkter. Før man starter desinfeksjon er det viktig at man utfører normalt renhold og fjerner synlig forurensning og eventuelt organisk materiale.
Desinfeksjonsvæsken virker ikke på organisk materiale. Anvend engangskluter i mikrofiber eller lignende. Påfør rikelig med LifeClean på kluten, og tørk godt over alle sannsynlige berøringsflater. Virketid 2 minutter. Dersom det er usikkerhet på hvordan overflaten reagerer på lav pH, for eksempel på metall, bør overflaten etterpå skylles eller tørkes av med rent vann. Utstyr som skal være i kontakt med slimhinner skal alltid skylles godt av etter desinfeksjon.